Hei, nå jeg på Radisson Blue, Oslo Plaza Hotel. Her skal Mercury International arrangere salgets dag 9. september 2011. Vi får oppleve 2x45 minutter med Nils Arne Eggen. Toppsjefen I Mercury International Norge, Mikael Hole, kommer, og det gjør også Ole Petter Nyhaug, en av landets fremste trendanalytikere. Jeg gleder meg helt vilt til å høre på Per Lange, en av Skandinavias mest anerkjente foredragsholdere innen salg. Du opptatt av salg, så hold av denne fredagen I september. 9.9. Datoen, 2011 året. Vi har plass. Du melder deg på.